Flipp, snur hele greia på huet. Jon har blitt gammel, men han lever i nuet. Skulle poppa ungdomseliksir litt før, men jeg rakk ikke. Nå er Jon blitt ufør. Vi bør snakke om hva vi gjør om han dør. Skal vi spille som Else? Hva da om folk spør? Hvorfor heter denne serien Oppdrag Almos? Else heter Kåss Furuseth, jeg mener altså. Du kan ikke bare gi folk nye navn. Karakteren er fiktiv, men kom igjen, det går ikke an. Hva om Else ser det, blir trist og sånn. Du har byttet hennes eget navn ut med Almos. Altså kom igjen, kjendiser er stolte av sånt. Om Else ser deg, vil du slå deg med en fisk. Og øye vondt har sett Else slipper to kar i trynet med en fisk. De hadde tapt ville veier, og han slo det med en torsk som en pisk. Så tenk på det før du lar Jon Almos dø. Ja, jeg lover det. Jeg skal faktisk ta tenke veldig mye på det. Jeg lover. Kjola hopp alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Oppdrag Almos. Jeg kom akkurat inn i spillet nå, og så står jagge meg Newberk uti her. Altså, spøkelse til Newberk. Det var et kjempehyggelig, da. Så nå sendte jeg Vår kompis Jon Almos for å ta en prat med han. Hvis du kan være litt rask. Der kommer du ned, vet du. Skal vi se hvordan det går. Hvordan har du disse spøkelser? Du er ukomfortabel. Ja, du er spøkelse. Og du må på do? Ja, men du er spøkelse. Visste ikke at spøkelser måtte på do. Så. Nei. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Ja. Få prate med deg når jeg først er her ute. Hvordan går det med deg? What? Hun tenker mye på postkasser, da. Jeg vet ikke hva jeg gjør med det nå, ja, men... De kan jo se hva man sier. Hæ? Hva i huleste skjedde nå? Hæ? Kan jeg drikke den før du snakker med henne? Ok. Det kom sånn lys på meg. Det her var rare greier! Sånn, da er det ned igjen. Det var veldig mystisk dame. Er hun et alien eller noe? Først møter jeg spøkelse av Joachim, og så møter jeg hun der. Hva er det som skjer? Hva er det? Hun driver og tuller med meg. Hva er det for en dame? Jeg skjønner jo ikke hva som skjer heller. Hvordan? Skal ikke det stå i loggen da? Det står ikke. Hva er det som skjer da? Ok. Skjer ikke noe spesielt på jobb. Ikke noe spesielt som skjer her, som jeg kan se i hvert fall. Matlaging og komedie i nivå 10, det er ganske bra. Mannen med Jon er vi kompis med. Nei, jeg skjønner ikke hva som skjer, ass. Prøv en til, da. Sambo hjelps? Ok, skal vi se om det var noe forskjell på noe som helst nå, da. Kan du ikke vise meg hva som skjer, da? Ok, nå skal jeg ha den der oppe. Kanskje det er her den endrer noe. Jeg skjønner ikke bæra hva den der gjør, ass. Hvorfor kan jeg ikke lese hva den gjør, da? Hæ? Det står jo ingenting! Har jeg blitt venner med henne nå, eller? Mystiske dame der. Jeg kan ikke finne henne i vennelista mi, heller. Jo, der er hun. Ung voksen, bekjente, karriere. Hva er huleste? Nå skjønner jeg virkelig ingenting, ass. Hæ? Ok, samme av det. Planen for denne episoden her var uansett å bygge på huset litt, men jeg orker ikke gjøre det på natta, så jeg må la det bli dag først. Men du kan jo... Du er våken fremdeles, du, gutt. Skal du ta og ikke sitte der, eller kanskje ta og legge deg, ung gutt?
Ja, skru av PC-en om jeg forteller deg det. Det alt for sent. Så han, så går dere alle sammen og legger dere, så blir det dag snart. Det ikke noen monster under senga lenger. Det bra. Slipp vi det greiene der. Jeg skjønner ikke hva... Hvis noen vet hva hun dama gjorde der, og hva som var greia med henne, så, så si for all del ifra. Fordi jeg skjønner ikke bare hva det der var, ass. Først var det spøkelsen av Newberg der, og så var det en dame som tryllet noe greier med meg. Jeg skjønner ikke, jeg så ikke noe forskjell på hva hun tryllet frem og sånne ting. Samme det. Ok, nå har du lyst. La oss bygge videre. Hva er det jeg har sagt at jeg skal ha her igjen, da? Det er jo fint her, da. De bamsene. Kanskje vi skal ha en til sånn bamsting. Det er veldig gøy med de. Hva er kuleste er det her, da? Ja, jeg kan bare slette det. Ok, så greit, da. Jeg vil ha en til bamse av noe slag. Hvorfor er den låst, da? Låses opp ved å skaffe en komplett samling med pynteegg. Ok. Men da dropper jeg den, og så tar jeg heller den her. Journey. Eller Drago. Jeg vil jo ha alle de som sitter her. Dino. Drago. Ja, den var litt dyr, den Journey, så jeg dropper den. Trykker på Å. For å gjøre det der. Sånn. Så tar vi den her også. Det ser bra ut da. Herregud. Jeg har en stor samling store bamser, for å si det sånn. Er det? Et moderne dukkehjem? Ok. Greit, men la oss bygge litt mer av det vi skal ha da. Ja. Jeg er fremdeles irritert over at jeg mistet de kjøleskapene komfyrene jeg hadde. Det skulle jo det skulle være umulig å ødelegge det, så vidt jeg husker, men det var det tydeligvis ikke. Ok, først utsiden av huset. Det ser jo ikke korrekt ut nå, for å si det sånn. Her må vi jo ha litt tak. Vi tar ikke, skal vi ha en veranda på der også? Kan vi egentlig det da? Nei. Nei! Ja, hvorfor ikke? La oss gjøre det. Ok, byggetid. Da, vet du, har vi oppgradert litt grann. Flyttet biblioteket bort hit. Se på det her, gå og lese en bok av Jonnern. Lucas Stark og den stadig mer utrolige rekken med tilfeldige sammentreff. Hva er det du vil da? Skriv sakprosa. Gå opp i nivå i skriving, og de må vi lagre. Oi. Så jeg kan lese, jeg vet hva vi gidder ikke lese, men nå har vi et fint bibliotek i hvert fall, det er jo noe som flere burde ha. Kanskje vi egentlig burde prioritert et av rommene til å få til bli til toalett. Endret litt på det rommet her. Fjernet all kunsten på veggene. Litt mer stilrent med de tingene som henger der nå. TV-stua er forbedret. Mye bedre sofa. Lagt et teppe her. Her er det samme sofaene som nede, så nå går det virkelig an å ha fest her, for å si det sånn. PC-rommet er akkurat det samme. Dette er litt tomt fremdeles. Her står det en sofa, faktisk. Det gidder vi ikke. Og her oppe er også fremdeles litt tomt. Men rommet hans er nå innesperret der, alltid på å si. Altså der inne der. En til veranda der, så det er bra. Har jeg tak på alt nå? Ja da, det er bra. Sånn. Oi, du setter deg. Spiller du, Else? Fy søren. Hvordan er det med? Du er veldig sulten, ja. Server frokost i stedet for hva enn det er du driver med nå. Du har 10 matlaging, mann. Det er ekssepsjonellt kult. Oi, Henrik spør om jeg skal på lunsj, men jeg tar opp. Rekker kommer etter. Jeg rekker! Lover, jeg kommer etter, jeg skal gjøre det, og jeg gleder meg masse til det, for lunsjen blir digg, og jeg ser ikke ned, selv om jeg har oversett at okay, noen ganger er det ikke helt on point, for å si det sånn. De oppdrag Almasangene
ikke freestyle da, for å si det sånn. Hva tenker dere når vi har sånn 10 oppdrag Almos-sanger? Skal vi lage en sånn slags Absolute Music oppdrag Almos? Litt sånn som Lando lager Absolute Music CSGO og bare samler alle låtene i en på en måte. Det kunne jo vært litt grann gøy da. Men nå skal vi fokusere på det her. Du skal skrive sakprosa. Skriv sjangerbok, sakprosa. Da har jeg allerede en bok jeg holder på med da. Løgner skrivelæreren min fortalte. Ok, ja. Jeg har allerede begynt på en bok, men da får vi skrive sakproka. Vi går snart opp i nivå der, det er veldig bra. Else, hva driver du med? Du har akkurat spist, det er bra. Så kan du komme deg på dos, og så kan du ta et skumbad. Og jeg har litt lyst til å se om det skumbadet også er morsomt. Så tar du et surrealistisk maleri, det har vi hatt mest suksess med, og maler det stort. Er det gøy med skumbad? Nå... Nei, det var ikke gøy, men det var ikke så kjedelig. Det var litt kjedelig. Du sover. Har du fri fra skolen i dag, eller? Det håper jeg da endelig. Ja da, det er lørdag! Det er lørdag, det er bra. Du begynner å bli veldig uthvilt, synes jeg, kompis. Hvem er dette da? Hege Iversen, inviterende inn. Stå rett opp og pust morgenen din rett i trynet hennes og si velkommen inn. Ola Martinsen. Ja, og opp i nivå skriveferdigheter, da fikk vi gjort det ene ambisjonsgreia. Gi Else en klem, da må vi få til. Lek en dam, det gidder vi ikke. Du, prøv å ert hun her litt da. Frekk introduksjon. Hvor lite... Ah, du erter henne skikkelig. Og bare skrik til henne helt tilfeldig. Ogaroo! Opp i nivå, si unnskyld da. Men etter at du har sagt unnskyld, så kan du ta og så fornærme henne. Og så kan du si unnskyld. Og så kan du kalle moren en lama. Og så kan du prøve å roe ned. Og så kan du... Nei, fornærme har vi gjort. Det skal vi ikke gjøre. Så kan du... gjøre nærre av voksne, og så kan du prøve å roene, og så kan du be om å dra. Skal vi se hvor langt vi har kommet etter det. Skal vi se... Ja, berdiller du, ja. Ok, ha det bra! Hvor gode venner er dere? Å, dere er nesten fiender. Mislikt. Wow, du er en lurendre, du. Hva er det med deg nå? Å, du er sulten, ja. Men ta og rydde vekk av den, så kan du få lov til å ta pappas... Arme riddere. Fredrik Skavlan, jo! Ja, akkurat nå så er jeg litt opptatt med å spise mat og male malerier og sånne ting. Hvordan går det? Du er snart ferdig med den. Du er faktisk snart ferdig med sakprosa-boka di også. Med Else, du blir fort ferdig. Der er du ferdig. Og så selger du den. Jobben begynner om omtrent en time. Nei! Åh, jeg gjør ikke de oppgavene mine. Jeg blir skikkelig dårlig. Jeg er langt ifra å få en forfremmelse til, vet du. Jeg lurer på hva jeg får etter konferansier også. Ja. Rekker du å bli ferdig? Du ble ferdig! Nice! Ta og selg den til forlag. Kom igjen, det blir bra. Og så vil vi sørge for at du har det bra. Du vil bli leken. Ok. Else, gå ut hit. Fordi Jon må bli leken tumør. Hvor er du, Else? Der, ja. Våpenvits. Flere valg. Morsom. Fortell vits om mote. Flere valg. Morsom. Fortell vits. Du er selvsikker på toppen nå, vet du. Vi vil jo egentlig ha deg... Vi vil jo... Oi, vent da. Hva var det du ville? Du ville klemme Else, var det det? Ja, det glemte jeg nesten. Flere valg, vennlig. Nei, vent! Åh, fader, nei, da får du bare gå på jobb da. Jon går på jobb, tjener mer penger. Vi har allerede begynt å gå heftig opp i penger. Oi, fortumlet. Slått i bakken av en vågal vits. Oi, tåler ikke du en vågal vits? Det var Else Kåss Furuseth, hva du snakker om. Ok, et maleri til Else, og så
har jeg litt lyst til å reise litt rundt på besøk og se hvordan det går med alle disse gamlingene som bor her, siden alle har blitt veldig gamle. Og jeg tror jeg har lyst til å starte med å besøke meg og Henrik. Se hvordan vi har det. Hva står det til med deg, Jon Einar? Det er bra, det er bra. Kan Jon Einar? Oi, oi. Under en forestilling på en privatfest får Jon plutselig fullstendig jernteppe. Hvordan var det den vitsen gikk igjen? Han kan improvisere eller gi seg og håpe han kommer seg ut av det med erneball. Ok, han skal ikke gi seg. Han skal improvisere, fordi han er nivå 10 i komikk. Og hvis han ikke klarer å improvisere da, så kan han bare slutte å være komiker. Jon fikser det, og vitsen blir enda morsommere enn før. Han må huske å skrive den før han glemmer det. Ja, han er jo ganske gammel, så det er ikke rart han glemmer så mye hele tiden. Du, Jon, Einar, kan du reise alene? Kan du? Det kan du! Ja, men da gjør vi det hele sånn, da. Da synes jeg unge Jon Einar skal reise og sjekke hvordan det går med alle gamlisene i bygda her. Her. Her bodde jeg og Henrik. Nå bor det ingen der lenger. Det betyr at vi har dømt. Herregud. Alle har jo dødd. Alle vi flyttet inn i alle husene her har dødd. Skal vi gjøre nå? Skavlan lever. Stina Blogg og Pelle K. Altså Pelle lever ikke, men Stina Blogg lever. Therese Jorg. Vi får besøke Stina Blogg da. Få henne til å fortelle oss om hvordan det var i gamle dager. Alle er død, hele rakkerhuset er død, og jeg og Henrik er død. Vi må nesten flytte inn noen nye, da. Grunnen til at alle er død er jo at de tar ikke å benytte seg av ungdomseliksir, og han, Jon Almås, han har nå drikket i hvert fall 10 ungdomseliksir eller noe. Vi besøker Stina Blogg og ser hva hun sier der, hvordan det står til med henne. Og Newberg sitt spøkelse var hos oss. Justin Bieber er død, og Truls er død. Ok. Justin Bieber og hans kjæreste Hailey er død. Hele rakkerhuset er død. Truls er død. Jeg og Henrik er død. Dødshjulet er død. Kameramann Joachim er død. Og Newberg er død. I hvert fall 12 stykker som vi har flyttet inn som er død. Bank på døra da. Se om hun klarer å høre det. Hun er så gammel, hun holder vel på det. Hun dør sikkert mens jeg er her. Hun. Kom igjen. Ser ikke ut til at noen er hjemme. Nei vel? Greit. Hvem bor her da? Dra til. Nei, fanken i lanken da. Da må du dra et annet sted da. Herregud ass. Reis da. Det var veldig koselig hus her, da. Jeg er ikke så flink på å bygge hus, jeg. Ok, da kan vi enten dra til Skavlan eller Johaug. Vi drar til Therese Johaug, da ser vi hvordan hun gjør etter at hun har pensjonert seg fra skikarrieren. Det kan jo være bra, det er sikkert. Hun hadde jo et noe spesielt hus, vil jeg si. Ja, det var kanskje der Else Koss bodde før? Nei, det er jeg ikke sikker på. Morsom introduksjon. Du går i din fars fotspor. Se på deg, ja. Ah, det synes du var gøy. Skal vi se om du kan være like morsom som faren din? Tøys og tull. Lag dum grimase. Fortell vits om toaletter. Fortell tøysete historie. Fortell skandaløs historie. Ertelysten plaging. Ja. Så, Therese Johaug, hvordan står det til, og hvordan var det her da alle youtuberne bodde her før alle de døde? Det var veldig, veldig trivelig. Det var så koselig. Jeg satte så pris på å møte Bye-bye-hugen på butikken, og si hei til dem, og rakkerhuset der var en gang på en fest, og
alle sammen fikk servert Coco Pops med kokosmelk. Og det er jo en festlig rett, fordi kokospopp med kokosmelk er jo... det høres ut som hverandre. Nå er jeg leken. Ta tull med meg. Ok, tull med meg. Flere valg. Ramp. Skremmende. Bø, for en hjertetak. Det var flaksen ikke. Hun likte å bli skremt. Skal vi se hvor mange ganger du har lyst til å bli skremt. Skremmende. Er hun en fin bestemor på en måte? Hun elsker å bli skremt. Bra, da får hun ikke hjerteinfarkt med det første. Jeg tror rett og slett vi bare skal kutte den der, ja. Altså, alle er jo døde i bygda. Nå trenger vi litt tips fra dere i kommentarfeltet i forhold til hva vi skal gjøre. Det var veldig koselig å styre Jon Einar litt, da. Han begynner å bli en ganske kul type, om jeg så må si det selv. Så skriv i kommentarfeltet hvem vi skal flytte inn i nabolaget, siden nå er jo nesten alle husene tomme, fordi nesten alle er døde. Takk for nå! Ha det bra!